Da skal jeg vise deg noen utvalgte skrifttyper, og da kan vi begynne med en bok som trykt i Kristiania faktisk i 1670. Og den skriftgruppen som brukt her, det noe vi kaller for gotisk skrift. Og i Nord-Europa så var det da den gotiske skrifttypen som ble den mest brukt. Men denne altså da trykt i fraktur, som den mest vanlige undergruppen av gotisk skrift. Og den kjennetegnes jo da av høye bokstaver, litt spisse. Og det for oss i dag så det ganske vanskelig å lese. Dette en annen bok fra samme periode. Her teksten trykt i det vi kaller for antiqua. Og det var særlig Sør-Europa, spesielt Italia, at denne skriftgruppen utviklet seg. Så man hadde to skriftgrupper da, for eksempel i Norge i tidlig nytid. Man hadde fraktur og antiqua. Ut på midten av 1800-tallet så ser vi at antiqua vinner mer og mer terreng for flere og flere typer tekster. Og det særlig tekster som beregnet på det utdannede borgerskapet i byene, som skuespill, altså Ibsen, Bjørnsons poesi og skuespill. Men når Bjørnson utgav Synnøve Solbakken i 1857, så var det fraktur den vanlige for både bymennesker og folk på landet. Etter hvert så ble disse bondefortellingene veldig populære, og de ble utgitt flere ganger i løpet av 1800-tallet. Og Bjørnson ivret veldig for at hans bøker skulle være såpass rimelige at flest mulig kunne kjøpe dem. Etter hvert som antiquaen ble mer og mer vanlig, også for hans egne utgivelser som poesi og skuespill, så ville han beholde fraktur for bondefortellingene, fordi at da var det signal på at de skulle nås ut til bøndene. Det store skiftet når det gjelder bondefortellingene og Synnøve Solbakken, det var når Hegel, som var redaktør for Gyldendal forlag i København, ønsket å gjøre stats på Bjørnsons 25 år som forfatter. Og da utga han en ny utgave av Synnøve Solbakken for første gang i antiqua. Og da står det i korrespondansen mellom Bjørnson og Hegel at Hegel ønsket å gi en mer forringet utgave, og da kan det være at han da mente at antiquaen var en stod for det forringede, for det unge da, for det nye, mens antiquaen var det eldgamle som han hadde brukt i flere hundre år, som kanskje nå begynte å bli litt sånn, lukte litt sånn gammelt, sånn som vi forbinder i dag kanskje med fraktur.